natt så skal jeg sove ute her, og jeg får besøk av Margrethe. Vi har matte hel dag på tirsdag, så vi har da fri I morgen for å øve til matteprøven. Så da benytter vi anledningen til å gjøre to ting på en gang, både være på tur og øve på matte. Seks oppgaver. Men da, når vi var ferdig med de seks oppgavene, så var Maria så sulten at da måtte hun lage ertesuppe. Nei, den skjønte jeg ikke. Jeg skjønner det. Det må være vanskelig for deg også. Nei. Jeg skjønte den først, ikke helt, men jeg skjønner den nå. Så blir det da Sveriges sin, som Ja, I dag så skal vi ha grandiosa til middag. Det noe jeg merkelig nok aldri har prøvd på bål før, men det må jo testes det også. Vi skal bevise at det funker å ha pizza på bål. Det her du så ønsker deg inn? Ja. Oi. Nå skal jeg sprense litt. Kjempegodt! Etter en pizza. Ja. Åh, hva den skal jeg ikke? Tar jeg det? Ja. Jeg har skjønt. Åh, hva er det? Det var steinfart, tror jeg.